Altså, de av dere som trodde action skjedde på Potlimit Oma-bordet, glem det, Linni. Du klar for å herje denne kvelden videre, du ikke det? Jeg så klar, og vi gleder oss allerede til neste turnering. Hva egentlig neste svaret? I morgen så vi tilbake med finalebord fra Potlimit Omaha. Etter det så skal vi få to semifinaler i denne heads-up-turneringen. Espen Ullen Jørstad, verdensmesteren, han skal prøve å vinne nok en titel. Og det hadde ikke vært første gang at en som har gjort det bra i VM herjer igjen. Nei, absolutt ikke. Men det jo ikke lenge til main eller ladies. La meg nevne ladies et sekund til. Jeg gleder meg! Jeg gleder meg også. Bli med i morgen. Vi tilbake og vi kommer til å herje her på PokerNM-streamen på YouTube. Gleder deg! Og så skal jeg gjøre sånn her. Ha det, Sverre!